Undertrykk. I denne modulen vil du lære hva trykk er, hvordan trykk påvirker volum, hvorfor vi må utligne, og hva de følgende fysiologiske påvirkningene av dette er. Trykk og dybde. Forrige kapitlet lærte du at en essensiell egenskap ved en maske er at den dekker nesen slik at den kan klemmes igjen fra utsiden. Du lærte også at en maske med redusert internt luftvolum kan utlignes lettere. Disse egenskapene er direkte koblet til en ekstremt viktig faktor for dykkere. Trykk øker med dybden. Hva er trykk? I fysikkbegreper er trykk en kraft utøvd på en overflate. La oss se på et praktisk eksempel av trykk. En person som går på nysnø vil synke ned i den, mens noen som går på ski vil synke mye mindre. I begge tilfellene forblir totalvekten av personen den samme, men forskjellen er overflateområdet som vekten er fordelt på. Ski øker overflateområdet, så hver enkelt enhet av overflaten må bære en mindre mengde av den totale vekten. Det finnes forskjellige enheter for trykk. Kilo per kvadratcentimeter, som er tilsvarende vekten av 1 kilogram spredd over en overflate på bare 1 kvadratcentimeter, eller PSI, pounds per square inch. La oss nå ta en titt på planeten vår. Rundt hele verden er det et lag av luft som går fra jordens overflate til en stor høyde. Dette er jordens atmosfære. Luftmolekyler har vekt. Dette betyr at jordens overflate og alle ting på den bærer vekten av alle luftmolekylene over. Denne kraften generert av vekten til luftmolekylene er kjent som atmosfærisk trykk. På havnivå er summen av vekten til alle luftmolekylene over tilsvarende en atmosfære. Bare litt mer enn 1 kilogram per kvadratcentimeter. Ettersom vi går opp et fjell, blir kolonnen med luft over oss mindre, og derfor er trykket mindre enn 1 atmosfære. La oss nå gå under vann. Vannmolekyler er mye tyngre. En kolonne saltvann, som er ca. 10 meter høy, veier nesten det samme som hele kolonnen av atmosfærisk luft. Dette betyr at for hver tiende meter med dybde, genererer vekten av saltvannet en atmosfære med trykk. Dette er kjent som hydrostatisk trykk. Som dykkere er vi interessert i det totale trykket vi utsettes for. Derfor bruker vi uttrykket absolutt trykk, som er summen av hydrostatisk og atmosfærisk trykk. På denne måten tar vi med i beregningen både vannkolonnen over oss, i tillegg til luftkolonnen som utøver trykk på jordens overflate. Det er da enkelt å se at i overflaten har vi trykk på 1 ATA. Den siste A-en betyr at vi refererer til absolutt trykk, mens ettersom vi går ned under overflaten, øker trykket progressivt. Ved 10 meter i saltvann er trykket allerede 2 ATA, over 7 meter 3 ATA, og så videre. Det er ikke enkelt å legge merke til disse variasjonene i trykk, fordi kroppene våre er bygd opp av hovedsakelig faste stoffer og væsker, som ikke er komprimerbare. Derimot, hvis vi tar en lukket plastflaske full av luft med oss under vann, vil vi se at ettersom vi går dypere, blir flaskevolumet mindre. Trykk og volum. Dette betyr at det er et forhold mellom trykket og volumet til en gass. Faktisk har vi sett at jo dypere vi går, jo mer øker trykket, og desto mindre blir flaskevolumet. Derfor, når vi går nedover i vannet, synker volumet til en gass. Hvis vi fyller en flaske med luft under vann og lar korken være av, vil vi se at dersom vi tar den med mot overflaten, rømmer luft fra flasken ettersom gassen utvides. Derfor, når vi stiger mot overflaten, øker volumet til en gass. Dette forholdet mellom trykk og volum er kjent som omvendt proporsjonalt, som betyr at ettersom en faktor øker, synker den andre, og motsatt. Dette betyr også at hvis det absolutte trykket dobles, halveres gassvolumet. Hvis det absolutte trykket tredobles, blir volumet en tredjedel av det originale volumet, og så videre.
De eneste delene av menneskekroppen som kan bli påvirket av disse volumvariasjonene, er luftrommene. Et luftrom oppfører seg forskjellig hvis det er direkte tilknyttet utsiden og når det er lukket. Hvis vi tar et glass full av luft opp ned under vann, ettersom trykket øker, vil luftvolumet synke mens vannet kommer inn i glasset. La oss nå lukke glasset med en membran. Ettersom trykket øker, vil membranen bue innover, introfleksjon, som utligner det interne og eksterne trykket så lenge elastisiteten i membranen tillater at dette skjer. På et visst punkt kan ikke membranen strekke seg lenger, og gasstrykket inne i glasset vil være mindre enn det eksterne trykket. Dette er en squeeze. Hvis trykket øker mer, vil den overstrukne membranen revne. For å forebygge trykkubalanse og eventuelt revne i membranen, er det nok å slippe gass inn i luftrommet for å utligne det interne trykket med det eksterne. Dette kalles å utligne. Å kunne utligne luftrom er essensielt for dykking. Utligning. Før vi fortsetter, må vi finne ut hva slags type luftrom vi har i kroppen. Lungene våre er det største luftrommet i kroppen. Men som dykkere utlignes disse automatisk når vi puster inn og ut. For fridykkere som holder pusten under vann, er lungevolumet redusert. De unngår å reduseres for mye av en spontan reaksjon som øker blodflyten til brystet. Dette fenomenet er kjent som et blodskifte. Et annet luftrom, denne gangen kunstig, er luften fanget på innsiden av masken. Siden maskeforseglingen er myk, synker volumet i denne luftputen når trykket øker. Når masken når punktet hvor den ikke lenger kan deformeres, for eksempel fordi den stive rammen treffer nesen, er trykket inni masken mindre enn det eksterne trykket. En slik trykkforskjell kan forårsake at kapillærene i øynene sprekker, som skaper blødning og gjør øynene røde. Det er veldig enkelt å forebygge denne effekten, kjent som maskesqueeze. Bare blås litt luft ut gjennom nesen inn i masken ettersom du går nedover. Dette er hvorfor nesen er lukket inne i masken. Du kan ikke bruke svømmebriller for dykking. En maske med redusert internt luftvolum er lettere å utligne, for du trenger å puste mindre luft inn i den. Et annet luftrom som er tilknyttet utsiden ved en membran, er mellomøret. Utvilsomt vil du ha opplevd, minst en gang, en merkelig følelse av trykk i ørene når du reiser i en bil, flyr eller dykker under vann. Hva er grunnen til dette? Øret er bygd opp av tre deler. Det ytre øret er et åpent rom som er i kontakt med utsiden, og er derfor utsatt for endringer i det eksterne trykket. Det indre øret, hvor balanse- og hørselsorganene finnes, er bygd opp av væsker og fast vev. Mellomøret er et luftrom adskilt fra de andre to av membraner. Den som deler mellomøret fra det ytre øret, er kjent som trommehinnen. Mellomøret er forbundet til munnen ved et rør kjent som ørekanalen, eller øretrompeten. Ettersom vi går nedover, øker trykket. Hvis trykket i mellomøret ikke utlignes, oppfører den seg på samme måte som glasset med en membran. Trommehinnen bøyes innover og gir en følelse av trykk. Denne trykkforskjellen forårsaker smerte og kan til og med få trommehinnen til å revne. Økningen i trykk kan utlignes ved å slippe luft inn i mellomøret gjennom ørekanalen. Ved å bruke spesielle utligningsteknikker som instruktøren vil lære deg, vil du kunne utligne mellomøret og kompensere for økningen i eksternt trykk. Trykkubalanser under oppstigning. La oss nå ta en titt på hva som skjer hvis det eksterne trykket synker, som det gjør, for eksempel under oppstigning. De lukkede luftrommene, slik som lungene til fridykkeren, vil igjen få sitt originale volum.
Åpne luftrom kan eliminere eventuelt overflytende gass uten noen problemer. Men hva skjer med de luftrommene som er dekket av en membran? Hvis den overflytende gassen ikke elimineres, vil membranen bøyes utover, ekstrafleksjon, grunnet kraften fra det interne trykket. Dette er et tilfelle av trykkubalanse i dekompresjon eller reversering. Denne situasjonen kan også skape en revne i membranen hvis den strekkes for langt. I tilfelle mellomøret gjør åpningen av ørekanalen at overflytende luft rømmer automatisk. I den neste modulen vil vi se på hva vi skal gjøre hvis dette ikke skjer. Fysisk form og helse. Dykking er en av de mest spennende aktivitetene som vi kan gjøre på planeten. Men for å kunne nyte det til sitt fulle, må du ha god helse, akkurat som med alle andre utendørsidretter. For eksempel, hvis du har en kraftig forkjølelse eller bihulebetennelse, bør du ikke dykke, fordi du mest sannsynlig kommer til å ha problemer. Å være trent er også viktig. Sterk benmuskulatur og god utholdenhet vil utvilsomt hjelpe. Hvis du er ute av form, start å trene. Den beste treningen for dykkere er svømming med finner, maske og snorkel, men også andre aerobiske øvelser, jogging, sykling, kappgang osv. er også gode alternativer. Hvis du er ute av form, kan du enkelt få krampe i vannet, kanskje mens du er langt borte fra kysten eller båten. Instruktøren din vil lære deg hvordan du håndterer dette problemet. Selv om krampen slipper, hvis du fortsetter å svømme samme stil, er det veldig sannsynlig at krampen vil komme tilbake. Å endre finneteknikk vil redusere denne sannsynligheten. I den neste modulen skal vi se på varmetap og hvordan dette kan forebygges. Se på oppdrift i vannet og hvordan den kan variere. Analysere noen fysiologiske aspekter av dykking og finne ut hva grunnvannbesvimelse er. Til neste gang.